Og det ser veldig fint ut, selv om det blir veldig bratt på, ja, på toppen her. Det var jo bratt enkelte partier i går, da. Ja, da, absolutt. Så vi bare prøver å se, se om vi kan finne en god sti oppover det. Den første posten ligger på Håen, 425 meter over havet, og starter med en bratt stigning. Vi kan ikke komme oss opp der. Ja. Fjellryggen opp mot Håen er utsatt for vind, og er det bratteste strekket som deltakerne må bestige. Ja, vi kan ikke gå opp der. Det går kjempefint, Silje. Ja. Når jeg ser den stigningen vi skal opp, så plager det meg egentlig ikke at det er bratt. Men jeg ser jo også at det ser veldig tynt ut oppover der. Så jeg merker jo at den frykten for høyda bare kommer sigende på igjen, da. Jeg blir så redd at jeg blir veldig ustø, da. Så jeg kan ikke for det, liksom. Det er jo fint og sånn, bare jævlig høyt. Hva skal du gjøre nå? Ok, Dahl. De må gjøre det for å ligge på hotell. Jeg har aldri trodd. Du må ikke se så mye til siden. Altså, nå har jeg skjønt at alt ser litt verre ut enn egentlig er. Dette var jo helt greit nå. Så at det er bratt, det gjør meg ingenting. For at, bratt har det vært før, men jeg har ikke noe lyst til å se ned. Så, så lenge det er liksom litt sånn bredt på siden, så går det veldig fint. For det er bare den frykten som kommer når du bare ser at du er rett ned på en kant, liksom. Så det her skal gå fint, det også. Hæ? Det er fint. Gå rett frem hit. Jeg prøver å nyte utsikten. Det er fryktelig. Etter den halvdramatiske opplevelsen på brettet, så føler jeg at jeg kan bestige alle toppene som finnes på hele Lofoten. Dette synes jeg er bare gøy. Snart er det toppstutt, folkens! Vi nærmer oss toppen! Hugle? Jeg er imponert over alle sammen. Håvard er en fantastisk fyr som tar vare på alle. Full av kjærlighet. Det er fine folk. Vi går som ett lag. Vi støtter hverandre opp. Og nå koser jeg meg på tur. På vei opp til Håen vil deltakerne kunne se tilbake på Måstadfjellet der de gikk i går. Jeg vil absolutt påstå at dette er indrefileten av Norge har vi på. Da må vi Selv om jeg føler meg som Gollum i Ringenes herre når jeg krabber oppover deg. Ja. Jeg føler meg litt som Frodo her i går. Det er litt sånn der Lord of the Rings-landskap. Du vet, de var jo her, de. Gandalf og alle, de var jo her for noen år siden. Det er jo sann historie. Hvis man ser tilbake på et livsverk, så er det bare et dagsverk. Det er ganske sjukt. Det er kult, da. Ja. Der har jeg vært. Det har jeg rundet. Rundet. Med den. Det beste med denne etappen her er uten tvil det landskapet vi beveger oss i. Blir litt sånn rørt jeg, av hvor fint vi har det i Norge. Her kan vi sitte oss, vet du. Å, herregud. Den stranden og disse fjellene som er både smale og brede og høye og tynne. Altså, det er et utrolig vakkert landskap. Åh, jeg tør ikke å se ned. Det er så sinnssykt høyt. Sinnssykt bra jobba, folkens! Yeah!